Gullsjøen var ikke noe spesielt jeg tenkte på før. Absolutt ikke. Før jeg var på en infokveld med fagforeningen. Hvis jeg skulle ha det samme utgiften da som jeg har nå, for eksempel, så går jo alt sammen til utgifter jeg har ut igjen nå igjen etterpå. Den store pensjonsreformen som begynte å virke i 2011 innfører en automatisk levealdersjustering av folketrygden. Når befolkningens levealder i snitt går opp, går den enkeltes pensjon ned. Så det er de typiske utfordringene for dem som jobber som elektrikere, eller for så vidt som håndverkere generelt. Det er jo skuldre og rygg og problemer med kne. Man går og tramper på betong dag ut og dag inn, og har en del statisk arbeid, spesielt i tak. Og det kan jo slite ut de fleste. Kvinner i yrker som elektriker og platearbeider lever i gjennomsnitt 4,5 år kortere enn kvinner i yrker som lege og psykolog. Blant menn kan trøkkføreren regne med å leve 9 år kortere enn tannlegen. Hvis jeg går av med pensjon når jeg 62 år, så får jeg ca. 40% med AFP. Og skulle jeg jo være så uheldig å miste AFP-en min, så kommer jeg jo ned på ca. 30%. Og det er ganske skremmende, det er ganske lite. Da LO-kongressen i 2005 tok stilling til pensjonsreformen, vedtok LO at det er urimelig om økt levealder blant høytlønte skal medføre endringer som mest berører grupper med tungt arbeid og kanskje lavere lønn. LO ville bare akseptere levealdersjusteringen, under den forutsetning at myndighetene må særlig vurdere hvordan levealdersutviklingen er for ulike grupper. I september 2015 kom tallene som viser hvordan det har gått med levealderen i ulike grupper, etter at pensjonsreformen ble vedtatt midt på 2000-tallet. Mens kvinnelige tannleger har økt levealderen med 2 år i løpet av det siste tiåret, har den gjennomsnittlige levealderen til kvinner i ufaglærte yrker falt. Og blant mennene drar advokaten enda lenger ifra han som jobber som kokk. Selv om levealderen utvikler seg ulikt, skal levealdersjusteringen være lik for alle. Og det betyr jo da at de som gjerne har lav lønn, lav utdanning, tunge jobber, i praksis da finansierer pensjonene til høytlønte, folk med lang utdanning, lette jobber. Endringen som vil gi størst utslag for manges pensjon heter avkorting, som er en pensjonsstraff for såkalt tidlig avgang. Vi kan sammenligne en arbeider som begynner i arbeid som 22-åring, og en akademiker som begynner som 27-åring. Selv om de har nøyaktig samme snittlønn på 500 000, rett til AFP, og begge har 40 års opptjening, vil arbeideren likevel straffes for å slutte jobb som 62-åring. Fra fylte 67 vil akademikeren få 58 000 kroner mer enn arbeideren i pensjon hvert eneste år. Folk blir oppfordret i media til å spare til pensjon selv, og det er jo også ganske ille. Det skulle jo egentlig ikke være noe du trengte å tenke på selv. Jeg tenker at etter at du har jobbet et langt arbeidsliv i kanskje mer enn 40 år, så burde alle sammen fortjent en rettferdig pensjon.